Hjertelig velkommen til Varden TV igjen, hvor vi snakker om byutvikling. Og her står Trine fra Gel Mæland. Og vi er i Snipetorp. Er det her du føler deg mest hjemme, kanskje? Ja, føler meg. Jeg har blitt noen turer her nå det siste året, sånn, for å snakke om Snipetorp-utbygging. Da. Det har jo det. Så Snipetorp er jo et av de aller, aller både koseligste og flotteste og mest spesielle områdene vi har i Skien. Etter min mening, i hvert fall. Her har vi så masse historie for de som kjenner den. Jeg tror veldig mange som ikke kjenner Snipetorp-historien, men her ligger det masse, masse historie fra ja, i hvert fall 300-400 år tilbake som vi kjenner. Men så går vi også nå i en av byens eldste innfartsveier, som over 1000 år gammel. Så, og det den samme gata som svinger seg oppover hele veien. Men du har jo også engasjert deg voldsomt i byutvikling og sentrumsutvikling. Ja. Men var det på en måte Snipetorp utbygging her som vekket til livet den interessen da, for å kaste seg inn i den offentlige debatten? Ja, på en måte så har vel det kommet sånn litt etter litt. Jeg har alltid vært veldig historieinteressert. Jeg elsker alt som er gammelt, og innrømme det. Og jeg veldig opptatt av å ta vare på ting og ta med oss fortiden inn i fremtiden. Det tenker jeg skaper det beste rommet for menneskene. Sånn at etter hvert som dette her med Snipetorp kom i gang, og jeg begynte å grave i papirer, og lese i kommunale papirer, bystyrepapirer, hente ut ting fra postlistene, og på en måte fikk det bildet av hvordan ting skjer da. Så skjønte jeg at først og fremst så skjer ting på en måte som jeg ikke alltid er like begeistret for. Og så skjønte jeg at det ligger veldig mye jobb i det å klare å følge med. Og når du først har satt deg inn i ting og begynner å forstå hvordan ting fungerer, så går jo den interessen sånn, ikke sant? Det blir jo et sånn filter. Men altså, når du sier at det er mange ting du ikke er så begeistret for, hva slags ting er det? Jeg føler at det er mange ting som skjer i lukka rom. Og at prosessene foregår for lenge i lukka rom. Sånn som utbyggingen på Langbryggene har foregått i mange år, veldig mange år. Men du finner ikke alle papirene rundt det på postlistene for eksempel. Og jeg har en sånn følelse at det blir noen sånne konstellasjoner mellom personer som gjør at man til slutt hører mer på hverandre enn på vi som skal bo her da. Det har jeg et veldig bestemt inntrykk av, og jeg er vel ikke alene om det, tror jeg heller. Så, men hvordan var reaksjonen din når du begynte å kikke i papiret? Du så Snipetorp-planene. Hvordan reagerte du på det du leste? Jeg skjønte jo veldig fort, og etter å ha snakket med politikere også, som satt i det forrige bystyret, at det ikke er lett for de som sitter i bystyret å forstå helheten av det de vedtar. Det er vanskelig. Det er fryktelig mange saker, og du skal lese det opp på veldig masse papirer. Og det har blitt sagt av tidligere bystyremedlemmer at hadde jeg visst hva jeg svarte ja til, så hadde jeg aldri gjort det. Og som er veldig lei seg da, fordi at de fikk beskjed om at dette her kommer tilbake igjen som byggesak, så det er ikke så farlig. Vi stemmer ja nå, og så korrigerer vi etterpå. Men da var jo kvotehøyder og volum og alt var jeg allerede vedtatt, ikke sant? Og da var saken nesten opp og avgjort, og det visste de ikke alle. Men er det et inntrykk du har også, som du sier, at det er vanskelig for en politiker å sette seg inn i helheten? For det er jo ofte det man etterlyser når man snakker liksom Skien sentrum. Det er klart at det er en enorm jobb å være politiker. Hvis du skal gjøre jobben din godt, så er det fryktelig masse jobb. Det er derfor de også fordeler det mellom seg i grupper og sånt. Men jeg har full respekt for den jobben politikerne gjør. Men jeg mener at for mange bestemmelser på en måte blir tatt i administrasjonen, da, så kommer dette til bystyret, og så får de beskjed om at nå skal vi stemme sånn. Ikke sant? Og da føler jeg at demokratiet bare forsvinner. Jeg ønsker å ha bystyrerepresentanter i min by som tør å reise seg opp. Ta Eva Kise for eksempel, og snakke rett imot røkla, og si at dette her er jeg uenig i. Det er veldig sjeldent vi hører det i byutviklingssaker. Og det savner jeg veldig. Nå går vi og rusler altså på Snipetorp her, og nå holdt Fredrik som filmer på dette også, men det er så trangt det er her. Men her er jo Ibsens barndomshjem, altså Ibsen og alle disse tingene her. Altså, ja. Hvorfor mener du at skal vi Snipetorp, ja, vi krasjer totalt i det miljøet som er her? Jo, fordi at du kan bare se det selv på disse her gamle, flotte byggene med all den historien.
du kommer opp I den gata her, så går du zigzag oppover berghylla her nesten, og så kommer du rundt det øverste huset der, nummer 30, så vil du komme mot av noen svære, høye, modernistiske leilighetskomplekser, som ikke har noe I den gata her å gjøre. Altså, Snipetorp har blitt bevart gjennom 70 år, man kan godt si 250, men de siste 60-70 årene så har det blitt gjort en svær jobb for å bevare Snipetorp. Av mange personer, kommunen blant annet, fylkeskommunen, fylkeskonservator, riksantikvarer, ildsjeler I byen som har lagt private penger på bordet for å hjelpe til med å bevare og sette I stand Snipetorp. Og riksantikvarer som har sagt at det her har ikke bare Ibsens familiens hjem gjennom 22 år. Her har vi et gateløp som så unikt og forteller en sånn historie at vi må jo aldri skusle det bort. Men det gjør vi nå. Men altså når du jobber for dette og setter deg inn I ting, altså det hele følelsespektret? Det liksom sinne og glede og oppgitthet og alt sammen? Ja, det jo det. Men aller mest lei meg. Fordi jeg tenker at det vi gjør nå, det kan vi aldri gjøre om igjen. Setter vi spaden I jorda I haven til Madame Rundholmen her, så da det gjort. Da står de bygget der om 3/4 år og ruver langt over der. Så ja, jeg vil jo helst at de ikke skal gjøre det, men jeg har vel skjønt at vi får jo ikke stoppa det. Det jo derfor vi har konsentrert oss om det øverste bygget også da. Det som kommer helt ut I gata her. Og så har vi latt det andre være. Det man har klart å få til å forandre litt på uttrykket, det må vi si. Men bygget kommer, og det modernistisk, og det passer ikke inn I det hele tatt. Men akkurat kampen mot bygget, det med andre ord, det lagt ut nå? Nei, nei, det ikke det. Det en ting, altså, vi har jo blitt veldig godt kjent med mange naboer her, og, sånn, og det veldig stor engstelse, fordi at da de sprengte ut I bygarasjen, så ble det jo synkehull I haver, rett nede I svingen der. Altså 350 meter sør for bygarasjen ble det 1x1 meter synkehull I haven. Bildene datt ned av veggen, det rista helt oppover her. Og Jernbaneverket sier selv I sin rapport, når noen søkte om å få fradelt en tomt litt lenger oppe, at grunnfjellet her så dårlig. Jernbanetunnelen så dårlig. Det detter stein ned på sporet, det sprekker I fjellet, det lekker vann. Altså, skal de virkelig perle ned 7 leiligheter her 9 meter ned I bakken? Nå vi her. Ja. Så det veldig engstelse blant naboene på sikkerheten da. Og selvfølgelig også forsetningsskader I bygget og sånne ting. Og basert på den rapporten til Jernbaneverket, som de nå prøver å fornekte på en måte da. Vi har hatt voldsom dialog, og vi har også tatt kontakkt med Jernbanetilsynet. De også på banen nå. Og nå hadde Thea så jeg I dag en artikkel angående nødutgangen som ligger rett nede I haven der. Den skal de støpe igjen, eller fylle igjen. Sånn at det blir ikke noe nødutgang lenger, og brannvesenet og sikkerhetsavdelingen I kommunen anbefalte det motsatte på en befaring her I 2014. Men nå det plutselig ikke farlig lenger, så det mye rart som skjer. Men føler du ofte at man blir møtt med sånn, ja det typisk at folk som ikke engang bor I området, de skal engasjere seg så godt som ja. Dette her? Dette her tilhører Skien, det tilhører Telemark, Norge, det tilhører nesten hele verden, fordi at nå går vi altså I den gata hvor Ibsen-familien bodde I 22 år. De har hentet ut tegninger av Henrik Ibsen som de har satt opp på Fylkesmuseet fra huset der. Det pusset opp, renovert, og det så fint der inne. Du har sikkert vært der. Ja, veldig fint. Ja. Og her kommer det turister, og så sier Skien at nå skal vi bli best I verden på Ibsen. Og det flott. Men da kan du ikke starte med å bygge moderne leiligheter I det strøket hvor folk kommer til for å oppleve det miljøet som Henrik Ibsen vokste opp I. Mm. Om ikke han vokste opp I Snipetorp her, så det jo akkurat det miljøet som var I byen vår på hans tid, ikke sant? Men du har jo, altså, for å gå opp til bomen her da, men altså, du, men det ikke bare Snipetorp du engasjerer deg nå, så folk som følger deg ser at nå har jo liksom, hele sentrumsdebatten og sånn, det engasjert deg voldsomt. Ja, det har jo det fordi at det begynte først med det at jeg mener bestemt at
byen vår blir så stor, den blir så langstrakt, den handelsbyen vår, at det blir vanskelig for de som driver handel i byen å få til noe, fordi at i stedet for å bygge innomfra ut etter hvert som behovet oppstår, så begynner man nå å bygge i utkantene, både på Li og nede på Langbrygga, og så blir det sånn høl i midten, ikke sant? Du vet at fra den butikken nederst på Langbryggen og opp til den som kommer på Li, så blir det 1,2 kilometer. Det langt det. Det langt like langt som hele Karl Johan. Så... Men er du imot utbyggingen liksom, i kjentsentrum generelt? Nei. Oh, nei, nei, nei. Jeg ønsker utbyggingen på Langbryggen velkommen. Det kommer til å bli flott når vi ikke har butikker der. Caféer, restauranter, atelier, kunstutstillinger, sånne ting. Kjempekoselig, men ikke butikker. Det ødelegger handel. Handelsstand koker jo. De er jo rasende. Mm. Og jeg kan fortelle deg at vi prøver nå å etablere noe helt nytt i byen. Vi skal ha vårt første møte til onsdag. Og det kjempestor interesse. Vi har måttet dele de to, for det så mange som vi var med. Og vi prøver nå å etablere en forening som vi nå i oppstarten har kalt for en slags bypatriotforening. Den skal ikke hete det. Ordet patriot har blitt veldig belastet de siste ukene, synes jeg. Men det jobber vi med nå, så vi skal ha et sånn førestiftelsesmøte førstkommende onsdag. Stor brei interesse for det. Men hva er det for noe, tror du, som engasjerer så voldsomt med sentrumsdebatten? For at, altså, vi har jo sett de siste månedene at det jo et voldsomt engasjement. Jeg tror da kanskje snipetøytdebatten åpnet opp for at folk ser at her kan vi delta. Facebook for eksempel er jo, det har både sine fordeler og sine ulemper, selvfølgelig. Men det en veldig lettvinn måte å være med i debatten på. Så må man selvfølgelig være ansvarsfull da, og prøve å på en måte være konstruktiv. Det mener jeg vi prøver. Vi prøver å komme med forslag, og vi prøver å gjøre noe, men det nok veldig mange, spesielt i politikken og administrasjonen, som ikke helt ser det på den måten. Altså, dere får jo ofte stempler på å være negative. Ja, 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 gjør det. Du kritiserer en eller to ting, og da er du negativ punktum, ikke sant? Men det som saken er at vi prøver å gjøre noe. Jobbe for å endre noe. Vi sitter ikke bare på rumpa og er sure, liksom. Og det vel hele forskjellen. I min verden, i hvert fall. Ja. Men når engasjementet blir så voldsomt, at vi kjenner jo alle historien om toppolitikeren som ba NRK-kjendisen dra et visst det. Altså, når, altså jeg mener, men for de dimensjonene, det tyder jo på at det en voldsom følelse. Ja, det det, vet du. Og så tror jeg også det blir veldig personlig at noen kanskje lett kan føle seg litt personlig fornærmet, fordi det jo riktig at politikere legger ned veldig mye jobb for byen vår, de gjør jo det. De skal jo ha all ære for det, og det de må huske på det at Skien kommune jo ikke bare byutvikling. Det jo så mange andre ting, ikke sant? Og så kritiserer vi noen få ting som har med byutvikling å gjøre, og da blir det veldig gærent. Men ingen perfekt, og heller ikke Skien, og det har vi veldig mange bevis på. I sentrum, vi har jo det. Hvis jeg til slutt spør deg, når vi står på toppen av Snipptorp her, hvordan tror du Skien sentrum ser ut om 5 år, for eksempel? Hvis det skal være et drømmescenarie, så er det selvfølgelig bygårder som har pusset opp og gjort pene, og kanskje noen av de ført litt tilbake til det uttrykket som de hadde for noen år siden. Det ikke butikker på Langbryggene, men det fine leiligheter der. Det koselig å spasere der nede. Og vi kan se kjerka fra Priksbutikken på baksiden av Litorvet, håper jeg i hvert fall. Og det er masse folk i byen. Ja. Høres ut som et scenario det. Vi skal sette punktum for denne runden. Neste gang vi skal ha denne serien, så skal du få møte en politiker som mange mener, si ja til alt, bygg i høyde og bygg alt du vil. Vi får høre om han mener det når vi møter Thomas Bakken.